Lurer du på hvordan du blir vakker? Frykt ikke, for i dag har jeg teamet opp med beauty-youtuber Silje Aren. Hvordan vil du rate mitt sminkegame akkurat nå? Må jeg svare på det? Vi to og sminke har jo en historie. Så jeg tenker det på sin plass at vi bare får fasit på hva som er den perfekte make-up-rutinen. Jeg er egentlig bare sminket dere. Ja. Det er vel du som skal dele alle dine tips og triks med folk, ikke sant? Ja. Og dine talenter og dine... ja. Mm. Og så må du huske å abonnere på kanalen til Isak, for han trenger 5000 abonnenter så han kan ha junkyard haul. Ja. Ja, ja, ok. Ja. Ja. Ja, takk for 500. Nå går vi til 5000 på en gang. Liksom, neste skritt. Hvor mange gullbarrer er det som er nede her? Folkens, her er det vi har å hanskes med i dag. Jeg visste ikke at det skulle være så tungt. Det verste er at nå har jeg kastet nettopp kastet masse. Ja. Men du har vel sett på noen make-up tutorials før, har du ikke det? Jo da. Vi starter med foundation. Ja. Glam beige. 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 Oi, ja. Det er forsiktig at du ikke griser utover hele dotten, fordi da blir det fort litt... Vi er ikke sponset forresten. Ikke enda. Vi må abonnere litt mer. Skal du bruke alt på den ene siden? Ja. Om det kommer litt i håret eller på brynene og sånt, det går bra. Fordi brynene skal også være vakre, ikke sant? The Manizer Sisters. Man bruker litt av denne da. Dere vet alle hva det her er, det vet jeg også. Bruker fortsatt dotten. Ja. Jo da, du bruker fortsatt dotten, det går bra. Bare prøv til du føler at det går bra. Og så tar du det litt igjen. Litt igjen på nesen. Det er ikke helt Modelka liksom, men det funker. Neida, det er ikke helt... Det er ikke nougatig kvalitet. Du må ha litt under... Du må ha litt på barten også, sier du det. Det er viktig. Ja. Knør på med litt igjen mer. Den må du si hva er, for den er fin. Dette er en Fjorda Beauty. Huda Beauty. Huda Beauty. Mm. Den vet alle sammen hva er. Ja, alle inkludert. Jenter som ser denne videoen her vet hvor billig den er. Ja, den her er superbillig. Den får du på europris. Ja. Så det er bare å kline på med den. Det som er spennende da, da får vi en litt sånn... En sånn two-faced look, ikke sant? Det er det nye. Det er 2020. Alle mennesker har en lys side og en mørk side. Og Silje, du er egentlig et unntak. Sånn. Gniver litt utover på meg. Det funker. Vi skal ikke være for... bruke for lang tid på det her. Men sånn. Vi bruker noen rosa pulver. For å liksom få frem de rosa kinnene, ikke sant? Det skal være pent. Og da bruker vi en kost. Dupper vi litt med kosten. Sånn. Så at kosten blir helt, helt rosa og fin. Og det vil vi helst ha... i kinnene her. For det skal være fint. Og da, du vet at gutta tiltrekkes av rød farge. Ja. Og da har man lyst til å formere seg, og ha hyrdestund som kvinner. En liten sånn dash med rosa oppi her viser at dere er ekstra fruktbar. Ja. Du er superfruktbar, ser jeg. Du ser kjempeklar ut til å... vi skal bruke en epic incliner. Det er ganske viktig at den er epic. Hvis dere har en incliner som ikke er epic, ja, den klarer ikke å fokusere. Det er ikke så nøye. Se på Silje sitt ansikt. Hvor er de fine linjerne? Sant? Det lurer jeg på. Ja, ja. Da må vi ha litt linjer, da. Litt grann, men de skal vaskes, liksom, de skal blendes ut litt grann. Også liksom litt grann. Rett der. Det er fine linjer. Sminke handler om å fremme... Du skal ikke bli en annen person, du skal bare fremme dine fine, fine partier. Så skal du blende ut, ja? Ja, så blender du litt, ikke sant? Det er nesten som sånn blur look, ikke sant? Magnify Eyes Color Edition. Noe sånt. Det er farger, og det er lek. Oi. Jeg har én palett med farger, og den klarer du å finne. Hva er 2020 sine farger? Jo, vi sitter jo her. I blått, vi matcher jo, til og med. Og da tar vi litt grann blå på en pensel, som du får med i pakken, tror jeg. Nå er man klar for fest, og nå sier man at, hei, ja, jeg er kanskje fruktbar, men jeg er også spennende. Det er et wildcard, ikke sant? Men, nok en gang, 2020 er et ganske vilt år. Det er ikke bare blått som er inn. Gul og blå er årets farge. Og det har ikke ingenting med Sverige å gjøre. Og så er det litt ekstra kult hvis man blander inn den blåe med litt grann gul, fordi da får man en litt sånn annerledes, spenstig grønn farge omtrent. Åja? Ja, fordi at det er en sånn bru. En bro mellom, sånn at det blir harmoni, ikke sant? Clarin, la Paris, éclat minu.
Det er en rosa greie i hvert fall. Jeg gidder ikke å drive og fokusere. Dere vet alle sammen hva dette er. Kanskje link kommer i bio. Jeg tror alle vet hva det er. Eller noe sånt. Jep, absolutt alle, inkludert meg, vet hva dette er. Denne er flott. Fordi den kan vi ha her. Litt mer. Oi, sånn. Sånn da. Så man er sikker på at man får dekt hele. Fordi rosa leppe, det er noe som i hvert fall jeg personlig synes er veldig attraktivt. Se på det her da. Folkens, hvor vakker er Silje nå fra skala fra 1 til 10? Du, ja, se. Det som mangler her, Silje, som jeg har glemt, er at vi mangler litt mer sånn øyegreier. For du har fått farge over øynene, men vi har glemt under øynene. Ja. At jeg skal få litt sånn shine og glans. Og det gjør vi med en Library Makeup Mineral Eye Palette fra et merke. Det er fra Makeup Library. Fra Makeup Library, ja. Det visste jeg, Silje, så du kan egentlig bare være stille. Her kan vi gå for samme farge på begge siden, for denne brun burgunderfargen står veldig godt til det gule og det blåe. Den nakne sannheten, folkens. Og den nakne sannheten er at Silje mangler litt glød. Vi tar litt rosa. For glød. For glød. Ekstra glød. Depp, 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 depp. Jeg hadde definitivt sagt hei til deg ute på byen, spurt om nummeret ditt og blitt rejectet. Ja, selvsagt! Folkens, vi har glemt en ting. Ser dere? Hæ? Man skulle tro at det var perfekt, men vi har glemt mascara. Dette er Wonderfully Real mascara. Og den har keratin. Da er det sånn at når man bruker mascara, så drar man bare sånn. Han er redd for å dø. Ja. Man skal ha litt dødsangst når man skal bli såpass vakker. Sånn jevnt lag utover, på øyevippene. Og så gjør det ikke noe man søler, ikke sant? Fordi det er naturlig å gjøre feil. Ikke sant? Makeup handler om å fremheve din naturlige skjønnhet, ikke sant? Og det er akkurat det vi gjør nå. Sånn at, ja, ikke gråt, Silje, dette går bra, du er vakker. Øyevippene dine bare stråler. Det fremhever den flotte blåfargen i øynene dine. Ja, blåfargen i øynene dine. Så hva synes du selv? Nei, jeg synes at det representerer personligheten min. Fruktbar og fin. Ja, fruktbar. Ja. Det representerer personligheten min. Fruktbar. Jepp. Det var altså dagens lille make-up-tutorial, folkens. Dere må gjerne smashe like og ja, abonnere og hva som helst for flere sminketutorialer. Eller bare mer uforutsigbarhet på kanalen. Så må dere gjerne følge Silje også på hennes kanal for mer vakre videoer. Og så tenker jeg at hvis denne videoen her får 50 likes, ja, 50, så tenker jeg at Isak skal lage en video med den sminkelukken her, da hvor han bare har den på seg. Ja, 50 likes, folkens. Og jeg tester denne looken, basically. Takk for at du så på. Vi ses en annen gang. Takk for maten.